Vi samlar på det här tillfället igen i Grimstad. Vi ska slå upp i Hebreerbrevet, det tredje kapitlet. Så det är lite samma där, som är väldigt tänkt. Jag vill först tacka hjärtligt för vår program som är samlat in. Tack ska ni ha på allesammans. Det är alltid spännande att leva på det viset här. Sen om man har gjort det någon år så är det aldrig för det aldrig som att gå. Att det går sig som att få vända in på en lunchkort eller en vändningskort som det blir väldigt annorlunda för det förståelse. Det var väldigt spännande, det var för Salomo, det var väldigt spännande för David. Han var också försäckad och så var det folk ofta alltså skämt. Han var så försäckad att han sa Gud, jag fattar det. Och så folk kunde ge den i gavet för dig. Han sa det kanske att det kunde komma med sig en gavet för dig. Han skulle få vara satt i fukten som hade varit i leden på dig. Men han ser det gavet för dig. Trondeligt. Alltså det var naturligt Gud som alltså, äger allt det som har lagt på den sinne och ger det för det blir fler. Så det må vara du som äger det som har varit bestämt vad det du äger ska bruka sig och få tagit. Det är någonting man får avse. Det ringer det till mig. Han har kunnat få stäcka Salomo när han tog in korrektighet och möjlighet sig. Jag vet inte om han tog i korrektighet, men han ser på den måten. Han har kunnat in få stäcka när han... Men han har riktigt fått ett sunt kritik över att ha besökt på det mötet. Men om tänkte på korrekt, så var det alltså 5 ton med guld. Och det var bara en film fortfarande ut. Förutom kassavis med diamanter, briljanter, kassolitter, safir och onyx. Alltså de var edelstenar i mängden. Och så kom hela kanelkaravanen in med resten av och för. Och där står att hon brakte så mycket kryddering som det aldrig någon annan sett hur hon mötte här. Amen. Jag får alltid spännande att träna upp korrekten. Kanske han har lilla skriven här på mötet förr om ett år hade. Men det är så ju första dagen i sammanhang. Vi ska läsa sammanhang med. I tidig kapitel i brevbrevet och så vers 5 och 5. Kast! Därför icke bort eders frimodighet som har skålen. Amen. Här är det att vi läser till Hebreerna. Detta som skrivs här från det Paulus. Kast därför icke bort eders frimodighet som har skålen. Dessa Hebreerna, det var de första kristna. Hebreerna, det var de som var de kristna människorna i Jerusalem. Och det var ju bland de allra första som var kristna. Och de måtte lite för sin tro, det vet jag. Och de där har han hört kanske på individen som har hört om Hebreerbrevet. Så de var utsänt, de var många. De var i extremt mindretal. De såg på sig själv i all sin enkelhet. De visste Jesus som inte vant oss, men det andra såg så stort som du med prästerskapet, med kjolen och med templet och med alla miljoner verdierna som är representerat av edelse, veckor som är spannet, fjolklar som är djurnedgjort här i skolan. Han, det var bara juvener och stans och fattarsan. Och här kom Lisse med av min, vad kan man säga, i fiskefacken eller fiskavhållsen. Och allt det till det, det såg ju ut i någonsin i förhållande till det här ljuset. Och därför så såg det ut så fattes det av ingen. Och så var hela tiden så Hebreerbrevet som fattar Paulus amerikaner här för han måtte hela tiden minna dem om att dela har Kristus. Dela har Kristus med värld någonting som är evigt. Halleluja. Men han säger det att det är något som ska bestå. Han säger till exempel i slutet av 4-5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 -
i såg att det jordiska består i fallen med rövar och hoppar i fallen husar in och lag i hejden är väl konfiskerat. Så, in i statskassan, och det har vi ingenting, men vi såg också att vi har det bästa huvudet, vi har blivit redo. Det är något kristna perspektiv. Blir som människor. Det ska inte ses i evighetens ljus. Och det är nog det som jag är emot här med teologin, att det blir till det evighetsperspektivet. Men det är det som känner som det är som vårt helvete, vad får vi den världen? Vår fink och vår vänlycket och vår ambitiöst, allt det är här i denna. Men Bibeln
och ser att Gud har utvalt sina fattiga på världen och sina rika här. Så det här är som en folk för snäva perspektiv. Det är som Salomo, han ser att allt är tomt under solen. Så hvis man bare ser til en lys av solen, så blir det så kortvarig og meningsløst. Derfor må vi se også disse tingene her nede i et høyere lys, et lys av evigheten. Takk i Gud, for jeg har gitt oss en Herren gav og Herren tok vel før vi lov til beste har vi lov til sønt. Halleluja. Så det er noe det som vi møter her. Så er vi da i det beste kapitlet i denne løften, som jeg må kjenne til historien minnet om. Han ser kast ikke mot testemoniet som har stått der. Og så er det at vi ble minnet om i Hebreerbrevet de som vandret troens smale vei. De som opplevde at denne veien med Herren ifra Abraham først som nevnes at den full av lidelse. De hadde troens fulle visse. De var overbeviste om det de holdt på med. Det var ikke noe som ikke fått i Hebreerbrevet. Om det ser ut som Kaja, hva man sier det, hva man styrker seg, hva man har noe liv av det. Hva man kan se en annen del av det, hva man har det, hvis man ikke har noe liv av det, hva man har noe liv av det, som skjøpt seg, hvis man har noe liv av det, hva man har noe liv av det, hva man har noe liv av det. Så har vi noe liv av det, hva man har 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 noe liv. Skrubber litt fart på i forkynnelsen så forstandig som du forsoner vi også det er godt sett til for så er det jo det her jo men de sa at vi har ingen alternativ det er nettopp det vi hekter på noe det er ordentlig helt at det var for å si som vi må ha de stoffene eller så gjør vi så må vi skal give her er det du men Jesus var en som og de forlåt ham og da han det der stod til syvende og sist prøves sin sak. Så presenterer han for oss flere løse. Han blir den løse dignitetene, der sier du biskoppen og presten, der sier du ypperstpresten og alle, hele sannheten, det høye råd, fikk i departementet, det er sant, den er i dag. Og når vi får se Jesus, vi ser ham, og han blir vitt av, vet du hva? Så det blir han presentert for politikerne, vi ser ham. Pilatus, politikerne, tok en folkeavstemning. Og folket sa, vi vil ikke ha ham, men da vil ikke politikerne en av ham, for vi må være på folkets side. Vi er et demokratisk samfunn. Så de sa bort med denne. Så vil ikke politikerne ha ham. Vi vil ikke ha ham. Så kommer han til Getsemane, men før, så kommer han til Getsemane. Da han tåler. Ja, da elbjør den ene, han får solet ut av Bibelen. Så har han 11 stykker igjen. Vi sa han slår ut på henne igjen. I to forskjellige sår, så han sår med. Jeg politikerne sår, om du har en sår, så vidt nærmere Jesus. Det står vi altså. De tre, Peter, Jakob og Johannes. Og så er Jesus alle inne i hagen. Så går han til gang, altså. Og så tenker han, hva er det flere stykker? Hva er det den, hva er det din, hva er det ditt? Hva er det mindre og mindre? Og da han finner på gang, altså. Så sier han, da er jeg helt alene, for da har jeg sett ut forlatt meg. Det er en som er så forlatt av andre som Jesus. Min Gud, min Gud, har du forlatt meg? Men det er det at vi leser denne troens historie i 11. kapittel. Og så blir det da minnet av disse hebreerne, som levde tusenvis av år, og så 18 år etter Abraham. Det blir minnet av at vi tilhører et stort folk. Vi tilhører et folk som har troens store stemmelighet. Altså, kast ikke bort denne stemmelighet. Abraham kastet vi ikke bort. En av kastene ikke bort. Noen kastene ikke bort. Abraham, Isak, Jakob, så videre. De kastene ikke bort. Sara kastene ikke bort. Så han sier, kast ikke bort den stemmelige for denne skolen. Og det er sånn at Paulus skriver ut i Romerbrevet i 8. kapittel, så skriver han at det kan være til fader vil.
Men uanset om jag vet ett fängsel, angst, förföljelse, hunger, fara, svärd, nakenhet, änglar, kräftor, eller som du är det som kommer skatt, så pass icke motsvarighet, möter med hela foder och med klar bekännelse om det står på en människa och hur man ska få stå med det. Det är det jag har skrivit. Och det är det som jag har skrivit. Och jag har skrivit på att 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 jag har skrivit på säger, men jag får inte mer än säga. Mer än säga. Så att jag ska inte säga och efterrycka att jag håller nästan lite mindre på nästan till filmen och skriver, men jag får inte mer än säga alltså när jag har skrivit så satt han mer än sagt. Till den förmodligen, så är det så här, är till Jesus Kristus. Hvis du har en åsa som inte har tillit till Jesus Kristus så har du förmodligen. Hela vår förmodligen ligger till dig. Tillit, jag ser Bibeln. Och det är det han säger till Moses när vi står där och ser honom spänna fram till förröda havet och den är väldigt hindrig i havet, det är inte bara och ingen mul, det är ingen båter, ingen mul, det är att komma över. Och farao, i öva och hjälpgången, det kommer bandet och stöldsjö, stå och den särigyptiska, alltid sett med herren kommer bandet. Och så säger han, i stillhet och tillit ska den stryka i världen. Stå still, säger han, och se i stöldsjö. Men vi måste ha en ledare att hoppa Gud i den tiden, för vi kommer till att möta ting som gör att vi fort älskade mister motet. Det är tydligt också den typ av angrepp som vi upplevde, vi som helst i Hebreerbrevet, himmelsvärd, utställd till pinsel, ilskraft och ställsänk och sjukdom och krig och fiend och särdom och död och så vidare. Vi är huset för det, spott och hus, vingång och fängsel, stejna genomsagligt fristet, död och ställa facket omkring i fråga, sin egentligen, ett magnet, kränsel och medfart och fred. Vi är jordkraft och jordhör och var fältkräfter. Jag har alltid till på grund av förfölj. Vi har ju den typen av förföljelse i vårt land i vår tid, i vårt förföljelse som inte nått. Men jag ska säga att vi utsätts för Satans listande. Så vi tar fram den förmågan som vi ska till. I denna lunkna, långa kreativ. I denna sömnens tid. Tar fram den förmågan som ska till för att strida. Och ge upp i kampen med strid för den två som en gång grå i ideen. Tack och vis. Vi upplever, när Jesus ser dem på förtäller, så ser han i Matteus 10, 65, så ser han, en mans husfolk ska bli hos fin. En mans husfolk, kona, dotter, svigersen, sönner, svigerdotter, det ska bli hos fin. Det är väldigt förfärdig test på tron, en mans husfolk. Jag bostad av hans lojalitet. Så han tar sövde dess Jesu att ingen kan verkligen inte sätta utan att han tar fram ordens förbann, första av ord och så vidare, utan att han sätter det till sida framför den egen som är nödvändig är att ge Jesus Kristus. Och han ska få uppleva att det är generation som har satt ner i hemmen. Och så slås det. Har vi världen förmodligen till det, eller blir någon förmodligen till att stå för det vi tror på, och kostar som det. Att man ger det detta för kona sig. En och kona ger det detta för mannen. En och annan kona ger det detta för barna sig, för det att man har känt förmodligen till det, att det lämnar sig längst och stå för sannheten, och klara med sannheten. Och sina barna, oavsett vad som är det för sådana. En kvinna som vi vet från Jesus där mot av en annan. Det är också människor bland oss. Som annan jobb av fin folk i Kardelen. Och kristna till sig när västlig så. Eller så vill han till sig all. Och så största det. Välkommen. Och ha den stämmer till. Han säger kast inte bort den stämmer till. För den här stolen. Halleluja. Är det konstigt en gång i som har lärt mig på möten helt enkelt. Plötsligt blir jag på möten. Och så upplever man den konfrontationen med sannhetens ögonblick igen. Vi hade med på mötena. Men det var inte sagt på liv. Och nu kommer Sille. Som alltid uppstår att det är ingen samsyn med någon Gud och Belia. Det är Sille som också. Man kan inte längre få sträva sig. Men jag står med ett ben i världen. Och så uppstår det.
Og så spørsmål, som jeg har nå, har jeg fått tusen av hjem i din streng, så stiger denne bare, hvor hjem du nevner, opp igjennom i dette kristne. Så hva spørsmål? Skal jeg da slå litt av på sannheten? Skal vi senke tasklene og hele takmelen i tilgjengeligheten, så at disse fremdeles skal trives i menigheten, uten å være gjennomført? Gass, ikke bort, eller stemmelighet, eller solen. Det er frimodig å stå for sannheten. Halleluja, takk og lov. Ja, du var jo det. Ja, det kan være det nok. Men jeg oppdager siden at det var mer forfølge andre ungdom enn det var forfølge Jesus. Det vil vi oppleve, og det opplever vi i Magnus, og det har vi opplevd i alle medlemmer. Og da er spørsmålet, hva skal vi så gjøre? Og venner, det er noe her i dette som jeg håper Gud kan legge inn i vårt syn. Det ordet kast, ikke bort til det stemmelige. Stemmelighet er parthesia, på den greske ordet parthesia. Og det er et ord som betyr ikke bare det, det er kristiske oversettere. Og jeg leste i dag i dette som oversetterne sier meg, det er breiboksene, Transtables Handbook, som er oversetternes handbok, eller hva skal jeg si. Hvordan skal vi oversette? For dette ordet parthesia, det betyr et opprør. Det er et opprør som kommer innenifra, og som gir grunner til å komme frimodige ytringer på grunn av det er noe i det indre som ikke kan være det, du protesterer. Og så har du en frimodighet til å bringe det frem. Det betyr å ta litt noe til slags ekskons. Så sier det slange i sitt leksjon, så sier han at det betyr å ta det rett frem med en modig og dristig sikkerhet i den siden. Og det er det han sier, det er kanskje ikke bort til oss stemmelighet. Ja, så løper det. Halleluja. Vi er stemmelige. Takk og vis. Vilsen. Vi er vårt mange steder i Bibelen, det ordet som slår opp i Elias 6, hvor du finner dette ordet i Bibelen. Og jeg skal ikke trekke gjennom noen bibel til hverandre, men der det står for eksempel om Jesus, han talte åpent for dem. Da har talt Jesus åpent til dem. Det betyr rett ut av jorda. Uten å åpne og skjulen til noen ting. Akkurat det samme ordet er brukt under det ordet åpent, som her det ble fremodig. Jesus talte fremodig, altså med en voldsom opprømmelse til henne, en sikkerhet og en uttrykk som ikke var til å ta feil. Han talte rett ut. Ingen bør ikke spørre deg, hva mente du med dine svar? Jeg hadde forklart det, sier han. Ja. Og i Hebreer i Apostels hender og fire vers 13, der står det om at de hadde en bedre av denne syke mannen med den fagre tempelen, og det var noe som ikke visste deg heller. Den kraften som de der hadde vist på maktesløse i denne huset var, og da er det ikke en religiøse, for det var ikke bare en demonstrasjon av den nye menighetens evangeliske kraft, og kraften av Jesus. Men det som skjedde var en demonstrasjon av de religiøse maktesløse. Han hadde lagt det i tempelet og nesten på trappene på brettet rett foran beinakollet. Han hadde lagt det i årvis. Så ikke det er litt sterkt gjort. Disse smaktesløse. Men da er det etter svaren. Han sier, når det blir tatt til rettssang der i det fjerde kapitlet, på så fjerde vers 12, det er ikke frelse i noen navn, for det er heller ikke noe annet navn under himmel, ikke blant mennesker, det er ikke Jesus Kristus frelse. Han sier, ja, men da vil jeg vite med at det ikke er Jesus Kristus, det er seriøst han, han som ber i forstelse, han som Gud har fått for det, det er han som er den helbrede for deg, det er det forkastet den i åndestiden, men han er blitt av seg, han er forkastet denne steden, men han er blitt hovedet i åndestiden i vår tid. Så står det, men da de så Peter og Johannes stemmelighet, at man sammen uttrykker hos deg av stemmelighet, da de så Peter og Jakobs stemmelighet av Hesia, da de så det av Hesia, deres opprørs imot religiøse, deres opprør og deres klare utvektivitet, kunngjøring av hva som hadde skjedd. De sier, han som dere konsester, han har vært her i dag og reist opp denne mannen. Det er det for å være løven, og det er det for å være demonstrerende gjennom de han har gjort det. Og jeg sa, da de så Petrus og Johans stemmelighet, og fikk vite at de var uden av dem, undret det seg, og de kjente igjen at det var samme Jesus. Og det er samme Jesus, skjønne, så får den stemmelighet som folk undrer seg. Det var de som er samme presteskap, det er det religiøse i fjellestøde, som mistet stemmeligheten. De som er samme Jesus i ordet i det stemmeligheten.
Och det stämmer inte. För allt det syster som vill oss som vill ingenting. Även för att ställa att jag älskar mig mindre för mor. Och det önskar vi någonstans sen. Varför ska vi inte ta in och i kanterna? Men vi önskar till Gud att vi ska känna oss igen att vi har varit samma i Jesus. Och har lärt med uttrycksmåten av han. Och sett oss som han behandlar människor som opponerte i så måte. Så vi hade oss för sitt och hettning som vi var förmodliga som gav dem vissa yttringarna som vi blev som här i skriften. Den typ av förmodlighet vänner honom att den typ av förmodlighet är stämmet i andlig verksamhet i sitt och människorna. Jag vet inte vad som kommer att skriva om det. Det stiller sig stämme och nästan svälj i mikrofonen med en strussförgav och vanskelig samarbetet till typ av förmodlighet. Det är nog det är som är vi har spräckt till. Men här är det stämmodlighet som kommer att inbåta som helst och sätt i klartext i mot farfarna. Så spörsmål ska vi fortsätta här i dag med stället för att visa men vi ska fortsätta här. Det är så här, jag är också. Och jag är också. Man tror nog att man kan finna världen. Jag är en sån här och formulering. En sån här samskridlighet. Att man ska packa förkyllelse i något religiöst vattnet. Och så får man ordvändning. Det är inte sikre något sånt. Hvis du ska ha haft en mordighet på den måten här, så får du vara sikre i det sånt. När man är sikre i det sånt, det vill du ha en sån förstående. Men det svenska är inte sitt vissa så, jag får det helt av det du ser. Att det inte bara som att det är tippo, och det får slå igen det igen med sig. Men här när det går igen med sig och hållst det jag har gjort. Så jag ska säga, är det någon av Bibeln som är då? Som är värd att dö för mig. Det första som är det som härliga brev, som har skräckt mig bland döden, jag ska föra i fängelsebrev, det är stor ifrån. Det ska vara ärade samhället då, som är där ute och dör för de har bestått. Det finns ju bara en sån kamerad. Men då kommer hon nu, han hämtar sin fader. Det är fader i omgivelsen han driver sig. Han har ingen personlig fader. Vad som svarar han ut, han har en fader som vi har och som är samhället. Jag är på till att möta och det är det mesta. Så jag är glömd på det hur du har. Nej, det finns som en som går hem och svart. Nej, nej, om du ses med alls, så är det upp och jag har upp. Det är akkurat som vi hälsar med dig, kameran. Det är helt på farget, det ska man ju nå om himmelsen och få mixas samman med alla de andra till en sömn nattsjöfusion. Det är inte så som Job säger om Etiopien. Alltså, jag kan inte Etiopien få andra sin hud. Har du nu på hans sida ett annat sätt med en hud? Han kanske gjorde med det. Han kan snöra sig in och mala sig hit. Men vi får inte hålla på hela tiden med alls och är hans sak till dess jag. Så sa han, men det är sikt att vi tillpassar sig. Så en ting att accepteras. Ska vi göra som vi tillpassar oss och accepteras? Han ser fast inte mot hennes förmodighet. Nej. Vilka människor som tillpassar sig, vi vill inte förstå vår frimodighet. Och vi förstår inte vår frimodighet. Men för att förstå vår frimodighet så har du haft en samsikkerhet. Så ja. Det är två frimodighet, två är förvisset, overbevisning. Det är kanske vår bok. Det är det som är det som är, halleluja. Är du i tvivl om det här? Så vill du aldrig i ett liv för det här. Men det är du helt öjeblick i tvivl. Men har hennes förmodligen som är omtalt här, halleluja. Det var det Peter säger här som är det stort, att det är inte frälsningen av dem. Om du kan inte slå lite av förkämpa, det är väl någon annan mulighet än att det är det. Det är ingen annan mulighet än att få att det är fint. Vi fick inte komma in i vår med det, för det är noll frälsen, för det är inte frälsning någon annan det vi får kunna. Det är så där förmodligen så underlar i sig. Det har aldrig sett på sig. Ser du Jesus lade av det andra sätt? Och han pekar på en helt annorlunda bibel i vår kärke. Och han pekar med ytterlighet och myndighet. Han var overbevist mot ett ord han sa. Det var sant, alltså jag ser ingenting. Utan jag har hört faderns sida. Han var faderns ord för sådana. Ytterlighet i kök. Tack och vis. Halleluja.
herregud, vi har visst det här hela tiden. Och liksom, han behöver se i den ena tiden och tar om ena tiden. Då ska vi så och så stå och sätta och hålla fast. Inte kast bort den orden sen. Ring in och på alla måter runt omkring det. Men stå och sätta och hålla fast. Så sier han her i vers 23, fortroende må ha en bekjennelse. Han sier, la oss få det uttrykt med den faste bekjennelsen av et folk. Hva betyr det? Det betyr at man sier, kast ikke bort et spennende her. Jeg vet ikke for noe, men jeg ser inne mens jeg ser for noe, det er noe. Men han sier, du skal ikke gi, du spenne for noe, jeg skal komme til en ytter bekjennelse. Den skal dere ikke kaste bort. Han sier, kast ikke bort, la oss holde uryggelig faste bekjennelse av et håp. Vi får holde to og hemmelig, vi skal ikke smike oss gjennom verden og silke seg for oss egen kjærlighet av oss. Det er jo det, vet du. Vår vei til himmelen skal være, sier at de hører det som at det går sine ord i det to. Vi kommer inn, vi går i heimat. Det skal høres. Det skal høres. Takk for noe vis. Det skal vites at vi har det. Vi skal vite. Vi kaster ikke opp for det målige, vi får skynde hva vi tror på. Vi reiser hele verden som inkognito. Ukjent. Forkledd. Vi reiser hele verden og heter her NNO. Svenske XX. Nei, vi heter ikke noe. Vi har et navn som vi er stolt av å identifisere med, og vi forteller til andre at vi er døft inn i et navn. Vi eier et navn, det er et folkvarens navn. Kast ikke bort deres demodighet. Halleluja, halleluja. En soldat, han kan ikke gå ut i stedet av noen min. Han må ha en uniform. Han må ha et ballon. Han må bekjenne hvilke sinikere her på i stil, men han kan ikke stemme tilbake. Han må ha de overtaket som kjemper på de som sier det, men nå går det nålig der, så går det overhånd og sier. Han må ha en folk som gjør det mulig å skifte stilet. Men ok, så vi må ha en klar tilkjennegivelse. Ikke vise feighet og frykt, men han sier kast ikke bort deres fremodighet, halleluja. Hvilke sannhet er det du og jeg vil til å gjøre for? Jeg vil ikke dø. Hvilken sannhet vil dere vilje til å dø for? Er det den som er strevet her i denne boka? Kanskje anmeldt det som er anmeldt, det var noe som anmeldt det. Men det er ikke den sannheten jeg vil ikke dø for som står skrevet i denne boka. Jeg vil ikke dø for den sannheten som er flyttet fra bokstaver i denne boka inn i mitt liv som en levende realitet. Det er en teoretisk idé om at det er viktig å løpe i sånn, det er viktig å løpe i sånn, det er ikke det å løpe. Men i det øyeblikket som for meg er livet Kristus, da ble døden en mening. Og det er det som er, vet du, at når det flytter fra bokstav og inn i ånd, forstår du, at du opplever at disse sammen som står her, de er flyttet inn i min ånd, og jeg blir den kilde innre som vender seg. Jeg kan ikke forvente, jeg drikker av når den bringer velsignelse hver eneste dag. Halleluja. Frist av Jesus. Jeg sa til en del som kastet fra meg i Gud for Kristofferen der, som er sammen med en fin broder som er bygd opp med seg, for disse sammenheden har gjort av det. Se dem og få se det som er her i Gud og det der greiene. Så jeg sa til en fin broder sammenheden om det er Gud. Den drikker av hver eneste dag. Gjør det. Jeg sier jeg drikker du av hver fin fra treenigheten der. Jeg er noe drikker. Jeg tror at det er fra Nikkeia. Nei. Det er skilten som vender seg ut så full av sannhet og liv. Det kan man drikke av det eneste av halleluja, halleluja. Så du kan ikke dø for ordet her. Så er det litt som i skrekken. Altså, jeg fant det dårlig å til. Det er noe spiser, så da kan du få. Har du spiser, så kan du bare ta det. Men for det er noe spiser, så er det noe å gjøre med det. Jeg vil ikke dele av det. Det er spist og sunt opp av tanktotter og forskjellig, og fakta ut i hver eneste fiber i kroppen, så ordet har han spist og så blitt fornøyd, og så har det gått ut, og nå har han liksom, det var liksom satt i farven på håret og styrken i neden, og hvordan det ene var, så var det ordet som han hadde spist. Så blir det det han sjøv, patologisk. Ja. Det er den fenomen som han taler om her, vet du. Så jeg tror vi ser det, det er litt som et spørsmål vi har den. Halleluja.
Guds frimodighet till oss idag. Den här frimodigheten, vad är det som helig frimodighet? Jag får till evangeliet. Det är ingenting med att Gud är på min sida. Han har visst att han har barn på min sida, så jag tror att det räcker ganska gott. Han har visst att jag har varit kyrkemöten i flera på min sida, så jag tror att jag har frimodighet att säga något i det enda. Men det som ger frimodighet, alltså kastrig, vad man behåller, slå på vid den här frimodigheten, den här fastighetsliga frimodigheten, och upprörske emot den fina talen som tar ett uppgör med ting och går in, förstår du, med en modig snickare eller en kristighet. Den har vi bara när vi vet att den är värd att stå kulan. Och jag får synna den sanningen som skrivs för anden i himlen. Hängde borta från allt till oss. Amen. Halleluja. Det finns en förmodighet. Och det är den förmodighet som fick fingra och fortsätta att ha ibland oss i dagens över Jesus. Halleluja. Att vi ser i nöd och i vanskelighet och ekonomisk kris eller vad man kan komma upp i som kastar inte bort förmodigheten. Men jag har sett att man sätter ner och får oss här mycket. Alltså kastar inte minst på ni får figur bland bäcken sen så ska jag hända det. Det är ju Elifas som säger, så ska jag hända det. Gud, jag som gynnar oss, eller för det. Du ska be till Herren och ska höra det, så är det inte för det. Och sen ska du när jag får oss, ska jag lyckas med det. Så säger jag, nu visar jag det då! Så är det så för att du ska poppa. Så har Simon slagit till bara två fingrar och vant. Klippa, klippa. Ja, kom då! Ska vi det här? Det är det som är så roligt, det är det som har tagit det här. Jag ska köra. Men vad visst du har en förmodligen? Mitt i lönning. Att du vet att jag har sagt det. Jag ska aldrig slippa det och aldrig förlata det. Har du lagat det något? Ja, men jag har måste skadda mig alla dagar. Ja, men idag ska det fylla sögelse från någon fläckor på ungen. Jag ska göra med det andra. Ingen kan livrätta dig om. Halleluja, det blir vet du. Sen spörsmålet. Har vi den förmodligen i bönen? Han ska kasta sig mot ett folk. Väldigt annat hånd. Först, vi visste förmodligen det i bönen. I lite större i bönen. Och bara säger jag på oss nu, detta är den förmodligen tillvis som vi har till han. Att alltså, vi ber om något i hans namn. Jag vet att han är som har vet att han är för av det vill jag betona. Det är förmodligen i bönen. Herregud. Vi tränger oss ofta emot det i bönen. Det är så klaske orakelbönnen som egentligen var en besvapad, inte svar på gamla tillsammans för det var inte något man inte vi vet att han hör oss här och vi vet att han hör oss och har vi det kvinna, vet han och så bekänner det förmodligen att det är Jesu namn och på löftens skull som har en jävla halleluja. Det är lite hemligare jag ska se det här igen. Alltså jag gled den i häcken. Så ska han ge den i det första med. Han säger, jag ska ge dig ditt hjärta begär oss, så går du in och glädjer. Så har du fått det. Han säger, kul, det är det här nu. Nu går jag. Så får du det du har glädjer dig och rätter på. Kul, det är det här nu. Så ska han ge dig det som ditt hjärta begär och halleluja. Han säger, det är alldeles begär och kommer sen för hur ni påkans och bön. Men tack säger det så. Inte ens i sig att du har fått en tacksigelse, men så händer hon, för du vet av oss. Är det frimodigt i det att du tackar Gud? Utan att säga skyggen, hade du det? Det är det frimodigt i det som vi har till han. Han har ju blivit så här, att synes han heller har behagat i stor begärning. Begära mig! Begära mig! Så är det sant, och så ska jag göra det finare till dig. Begära mig! Får vi på det här? Så säger han heller att du ska ge kastemot din förmodighet. Det ordet kastemot, jag sa att du undersökte det i land. Och frågade, det ordet kastemot, det är hämtat ifrån ett militärt uttryck. Eller som varsligt att när soldater skulle ut i krig, så måste man fick kaste fram sig de två ting som var livsnödvändiga. Det ena var svållen och det andra var ställen. Och det var bara två möjligheter för skjolden. Enten kom soldaten hjem efter kriget med skjolden, bärade på skjolden. Eller så kom han hjem med skjolden bärade han. De fattade inte hvem med skjolden til soldaten. Så her sier han, kast ikke mot deres frimodighet.
Jeg kan sige det, jeg skriver, jeg sætter mig, grib, tror du så? Grib, det kan jeg stå, men grib, for jeg skal slukke alle den åndes brændende. Jeg skal slukke. Og nu skal jeg så kaste bort frimodigheten. Slående frimodigheten, jeg som værmer mig mod alle den åndes brændende biler, jeg vet bare, vi slående kopper og hjelm og træ, men det er jo troen så, det er jo troen, og troen er alltid det, det er jo så. Vi skal da kaste bort det så. Hvad skal jeg da værme med? Da må jeg værme med hvert egen hjem. Da må jeg værme med hvert kirkemøtenes resolution. Da må jeg være sur med hvert prestis. Nå, han har studeret det, så han vet det. Men vi må ikke overhovedet gå inn på det. Og kaste troen bort. Og så griper det fornuften. Kaste bort ansen på barnsiden og griper til ikke. Han sier, kast ikke bort den stømmelige for den som du har ved åpenbare sitt ordet. La aldri det skje i navnet at vi er vrak på ordets åpenbare sikkerhetse og fremodigheten som vi har i Jesus, det fullbrakte verket på åndene, at Gud ut av ingenting kan gjøre mennesket til helter og til som barn og til mektige seier sin. Men særlig for at det lykkes ikke, så vi får hente våre forstand og høyre sitte. Vi får hente våre sang og fremme sitte, hvor jeg så tror det. Vi får hente dem, hvis vi har ikke hatt oppgjerning, så vi får ikke hatt noe vei og hente våre barnsen sin. Kast ikke bort den stemmen. Helt om det er et nyttere ting til våre forstående, og ikke gripe andre ting. Hvilket er et menneske din fangstil. Ikke det. Kast ikke bort den stemmen. Noen har kastet bort siste mål, men det er også noen. Og så er det en annen som kastet bort siste mål igjen. Det er å kompromisse med verden. Da mister du ikke mål. Du mister ikke mål igjen hvis du har kompromisse med verden, og begynner å refle med verden. Kjøpsle med verden. Selge på avbetaling. Jeg ser til verden, han kjøper ikke alt på en gang. Nei, jeg skal på avbetaling. Det er terrorist. Ja, misforståelsen, hvor har du det forskriften? Jo, de har jo forskriften, Johannes sier det, at det som vårt hjerte forbinder oss. Så er Gud før vårt hjerte, takk for det. Men dersom ditt hjerte ikke fornemmer deg, da har du frimodighet for Gud. Mister man den frimodigheten, så mister man. Mister man lysten til å gå på møter hvor det taler sterkt og frimodighet. Da vil man heller gå på møter hvor alle sammen er noe seg i kvioner, for da føler man seg hjemme. Så vi lade oss å møte at andre føler seg hjemme, fordi de er feilige. Bibelen sier bare ikke i fremme råd med andre, for hva samfunn er det med, og hva samfunn, sånn visker og ber etter det andre, det er ikke noe samfunn. Derfor sier han det, at ingen kan tjene to her, og ingen kan tjene Kristus, det er jo noe det. Da må jeg selv så på at jeg tykker, er det fremme, det ser ut som en enkelt jeg fremmer en om. Og vi skal ikke støtte dem, så det skal man så fort som mulig. Vi skal snarere tvert imot blokke hånda og fortelle dem at vi ikke skal forandre situasjonen. Jeg kommer på meg eneste for mange år siden, John Bunyans bok, En Pilgrims Vandring. En Pilgrims Vandring. Da John Bunyans egen sier det i Pilgrims Progress, som betyr Pilgrims Fremskritt. På norsk er det en fin samling her om det. Men så kommer pilgrim. Den troende pilgrim på vei til himmelens stad. Han møter apotten, han møter ondskapens fisse, ondskapens fisse, ikke fruer. Pilgrim, han tar livet ham. Blåser han og ender tar livet ham. Og pilgrim blir så nervøs. Han tar det snu. Han tar tilbake. Da kommer plutselig pilgrim på en ting. Jeg har jo ingen rustning i ryggen. Så det rustige kan jo være som ryggen til jævlen, for det har ingen rustning. Så jeg priset å gå fremover, for jeg var her. Da fremskritt at jeg er rustning på tilbake, så jeg er det ikke noen rustning. Halleluja. Ja. Så tenk litt på det. Og jeg mener om det var noe som skulle tenke på det, og andre burde tenke på det. Alt kommer til verden, så blir man et lett bytte, for vi har ingen rustning til dette ryggen. Vi har bare en rustning som gjelder på fremskrittslivet. Er det det? Takk og pris. Halleluja. Kast derfor ikke bort den stemmelige. Ikke det vi vil. Kast derfor ikke bort
Og da må det betyde, at det 35. kast derfor er gjort. At dette derfor står for noe, som er argumentert med på forhånd. Han sier på grunn av det som jeg hittil har skrevet, kast derfor ikke bort den skamole. Og så skriver han i det 52. verset til derfor, så skriver han, men jeg kom i hud i gamle dager, kom i hud i den mediebyte, kom i hud i første årene, kom i hud der blant hjertet, kom i hud der store evane for det gøtt Jesus, kom i hud der som de første tungetallene, kom i hud alt dette her. At det i de gamle dager, da det etter har blitt opplyst, utfått stor strid i livelsen. I det der til deres mestkudes med det håndfengsel, deres levende og svarende, så det så så fangene alle med det med, og fangene glede at deres hosper øvd, da det visste at han selv hadde en bedre og blivende ennå. Kast derfor ikke mot en stor ordet. Men han egentlig sier det hos oss, at han sier, husk at vi overlyst, stod i den menigheten, kjempet for sannheten, utholdt stemples med frangene og forfører, utholdt dette, og det er utfordret det hele, og dum i hulet, og ikke sånn noen ting, og ikke være med på det, og ikke være med på det, og da ble stemplet så noe snett og synd til gamle kvalitet, og omving og over noe gammelt arving og fri fremse til en folket. Måse går en fossil opp, så ikke finner vi. Kom i hulet til. Og tenk på, skal de såre være bortkastet? Og hvis det er noe jeg avkall for dem, så er det som jeg har opplevd den gangen på dumt et gang med. Han sier, kom i hjul. Vil du tape dem? Vil du stans opp, sier Paulus. Vil jeg stans opp når vi ikke får noe? Kast ikke bort for noe igjen. Den er såre. Jeg husker første gang jeg gikk opp i anledningen, og det var så, skal bare slutt for meg for det, jeg var så sveldig at jeg hadde tid til å frysse på hjem, så det driv og skattet seg inn i is og stein og skade. Og det var så tungt, det var melkesyre og alle lårlegg og alt som var. Og når du begynte å nærme deg så pengene opp, så tenkte jeg, jeg gidder ikke noe. Jeg har jo vært der på en måte, men selv om jeg ikke har vært helt på toppen, så har jeg vært der. Så nå er det med seg aldri, da han sa, at nå er det så nær målet, så gir det. Amen. Det er noe med det på vei til min grunn. At det er ikke noe tid til å gå opp. Og snill, hvis jeg står på for å si at kast ikke bort østremodien, for den har solen. Ja, solen. Å ja, sier den skal, og det blir en lønn i himmelen. Nei da. Det er ikke bare de andre på grunn av solen i dag. La solen og kjenne at du er modig og kjenne fujon. Jeg har slått deg med noen fujoner. Det er ikke de lykkeligste menneskene jeg har møtt. De som en gang stod med bufla og det vant i deres hjerte, og i dag lefler med pest og fut, altså, det er ikke de lykkelige menneskene. De lykkelige menneskene er de som står i striden og vet at jeg har noe å leve for, jeg har noe å leve for, jeg har noe å kjempe for, jeg har noe å tro på. Og det er sånne mennesker som blir misslutt av disse her freget som de gikk. Det står frimodig bekjenne med folk, vite hvem vi tror på, bekjenne der og bekjenne frimodig. At jeg har en skole. Og jeg kan se tilbake på mitt liv. Og la meg se tilbake på de årene. Du kan ha en døpt til å bli løfte. Jeg gikk her på danske skole. Danske skole. Ja, det er døpt og beløst, og jeg er innbyr her i klasse til å komme, og jeg innbyr alle lærere skriftene til å komme opp i løst. Og i det de kommer, der kommer noen elever som er forstått på utsiden, men en klasse kan være forstått på utsiden, så gjør vi innbyr noen kjøresparing. Jeg kommer og sier meg i kanten, som jeg har det, for å skrive. Skolen som er gitt meg. Jeg kaster ikke noe for min formål. Og det er skolen. Men selv tilbake til det jeg ender på en millimeter. Halleluja. Takk, Lovis. Borte på pensjonaten. Hadde møter i pensjonaten. Det er utenfor hit på skolen, forskere her i posten. Hadde møter i Stavanger, lån til Stavanger. Skulle ha det med en vittne av samme om Jesus var alene, og fikk se den ene til den andre og ordnet seg ting ut. Halleluja. Kastet ikke bort et forhåndet. I møter som han hadde i fredelsmøter, og i pinsenbenen fikk han kastet ikke bort et forhåndet. I stedet kan konferanser hvor det ble satt, ting har blitt satt og slissen. Jeg er glad for at de kastet bort et forhåndet. Jeg gikk med skolen. Med skolen. Og ikke godt for å ta den forhåndet sammen med dagen.
Elk toch wel zitten. Priest het wel in Jezus naam, halleluja. Hoe slecht je bent, oh God. En het zin hoe die het inleden. We hebben een prinsin, we hebben een hoge prinsin. Je weet wat we gaan. Lieve prinsin. Dat doe ik. Halleluja. Er zijn de mensen zijn je even zicht ervan. Halleluja. Goed maar. En dus telefoon, ja, die van hart willen, hans goede taal die verder in. Die zijn we in. Als dat was voor taal hadden. Zo zijn we, zo zijn we, als dat, als dat taal hadden we at CSM-er som får vi til naturen. Men det en forferdelig skjev fordeling, så får vi naturen. Har du lyst til at høre som gjelder vi blant ulven og bjønner blant ulven og løver og blant tiger, men så får vi til naturen, det liksom ujevn klasse for deg. Så sammen skal du vite en ting. At når vi er får blant ulven, så er det ulven som flykter ikke får. Det er får og synd. Løper etter ulven, og jeg sa, husker du David? Jeg sa, har du noen gang hørt om en bjørn som flykter fra en gjeter? Eller en løve som flykter fra en gjeter, den her i Somalia, eller hva skal jeg si, Pasifikland? Nei, har du noen gang hørt det som er om løver som løper fordi det er sånn at han tar på så er det bilen. Kommer da en løvebrenn som løp etter en løp av løv for livet? Men da vil jeg hevne. Og svære bansen, han braser gjennom skøen med en liten løvekinne, jeg heter det hevne. Det var bare motsatt at jeg heter som løper for livet med bjørn med hevne. Så man kan lese det her i Norge i gamle dagen. Men jeg skal si det, men du har en frimodig tillit. Så vet jeg ikke, når du vet at jeg i Kristus, jeg omgitt av hans kraft og herlighet, jeg har alle åndens våpen tilgjengelig, og jeg har alt som trenger, og jeg løper og rett på løven, og det er de som er redde. Halleluja. Skal si når du har det gode, jeg har stilt opp dagen etter å trenne i møte, så har han sett en som svetter haglene nede om hele rumpa. Han har vist at denne lille klokken er han ikke plukker på nesa. Halleluja. Og når jeg kommer på det, så bukter bare det ene stenen i går. Og da fyrer jeg igjen. Fy for jeg skal komme flere. Takk og pris for det. Du ble sterk. Du ble sterk. Men da sender den som venter. Da sier jeg, kast ikke mot deg fremodighet, for det er stor lønn. Tenk når soldaten i dag kommer hjem fra striden. Jeg har skridt en gode strid, høres da litt. Men tenk en gang når alle soldatene kommer hjem fra Herren, striden er endt. Tenk når Herren sier du, velgjort. Amen. Halleluja. Velgjort. Kongen venter på dem. De trenger ikke så mange ord. Men tenk den dag som han sier til deg, velgjort. Da, det er begynning. Halleluja. Siden det kan bli oss i dag, hvis ikke er ualmindelig domme, så sitter vi oppe på dette klubbhuset. Ja, de kan jo synes vi er usannsynlig domme. Men de kommer ikke til å si. Den dagen de mellom raskes der så høre, Herre sier, du, vel gjort du. Det var veldig gjort den åpen utførte, det var veldig utført. Det som synes det var veldig utført, det mediesystemet, det var veldig gjort. Det var ikke mange, men du var veldig gjort. Og derfor var det så fort, for du var veldig gjort. Og verden blir bevares. Men det vil ikke det. Takk for oss. Veldig etter det. Det er det han sier her, når du går til vers 30, så sier han. Og nu venter han bare på at hans fiender skal legge seg skade for oss. Det er det vi ikke venter på. Vi venter på at fiender som i dag slår seg mot, det skal bli en fotskamme. Det skal bli vildt. Vi skal stå for tronen og prise David. Halleluja. Ja. Det er Daniel sier. Daniel sier etter det siste kapitlet, han er første kapitlet, han som sier det. Han sier det. De som har ført de mange til rettferdighet, skal sinne som himmelvendingen, som stjerne i vinduet alltid. Hva sier ikke de som har ført de mange inn i kristelig protokollen? Vi tenker det ikke på. De som har fått de mange til å falle i gulvet, de mener ikke i møte.
Israel streckt die Hände von Hofte Beine vom Gospelwissenswort. Han sier at de som har ført innlandet til rettferdighet, de skal slippe, som stjerne, som gjør det, er vinklart. Halleluja. Det de som skal slippe. Så han spasser på, er lyftende, for løper og bønnen for de, at jeg med å lede og peke hen til en rettferd. Kast ikke bort til stabilitet, vår søster. Denne store unnferdighet akkurat her i kveld. Og priser av Jesus for disse forgjettelsesfulle ordene som taler om en annen verdimål, en annen dimensjon enn det som er i denne verden og i den religiøse verden. Eller hjelp oss at vi nærmer oss, ikke blir oss sånn, kom på messe med formålighetene, og vi lurer på om vi har formålighet til å slå for det, og slå for det, og slå for det, og bruke ordene her, som kanskje sår og støter noen, men det er det vi gjør, fem og stå for noe. Det er noe av den tristighet som gjør at vi må reise oss i tiden, og ikke kaste opp den beste, som vi har gitt oss til å advare imot frafall. Og Gud, jeg ber det for hver og en som er her under dette taget i kveld, at også det tenker noe fra skriften, at det er løft oss i oss, kraft og tro. Herre, vi skal ikke slå, herre, vi skal ikke slå ned noen, men vi skal slå for hvis det er i hvert fall ikke slå på sannheten. Men det priser det for det å styrke, men både det her, for alle som står i striden, og eneste brød, og menighet, og stedet, alle de som er med på ulike planer, men det er noe vi har med tjene menigheten, er at vi ikke bare setter oss ned og klarer om Bunden av menighetsløftene, for det blir rettet. Men her vi bruker det ene bunden, om vi ikke har troende 5 eller 10, men vi har det ene bunden, så bruker vi det beste å få med det i Jesu navn.